jeg heter Ivar Aasen. Og jeg er så enig, kjære likesinnede. Det norske folk trenger ikke å gå utenom sine egne grenser for å finne tilbake til sitt rettmessige språk. Det er allerede å finne. Vi skal gå tilbake til det bevarte og utvikle et nytt skriftspråk. Men hvordan? Jeg ser nå at vi ikke er like likesinnede som jeg hadde trodd. Du kan umulig mene at vi skal gå tilbake til det norrøne. Det er helt urasjonelt å gå så langt tilbake i tid, når kjernen i vårt språk ligger i de mange norske gårder. Det originale, det ekte norske, er å finne i bygdene lite påvirket av andre språk, som svensk og dansk. Det må samles inn informasjon om språket. Deretter skal det som er felles for dem bli vårt nye skriftspråk. Kun på denne måten kan vi gjenvinne det norske språks sjel. Det skal jeg gjøre. Det skal jeg klare. Nå går jeg og samler inn det norske folks dialekter.